Velkommen til en ny utgave av Tor Arnes turtips. Og i dag så skal jeg prate om tennstål. Tennstålet ble oppfunnet i begynnelsen på 1900-tallet, og var det som laget forutsetninger for at vi kunne få dagens leitrer. Tennstål er en blanding av forskjellige typer grunnstoffer, ofte litt sjeldne grunnstoffer faktisk, som gjør at de er lettantennelige ved friksjon. Så ved å skrape på det metallet, så kan vi da skape gnister, som igjen da antenner et bål, eller en gassbrenner, eller en annen type brenner for den saks skyld. Og dette her har jo da blitt brukt blant annet i militæret, for å ha som en del av den utstyret du trenger for å kunne klare deg ute i villmarka. Fordelen med en sånn tennstål er at det er ikke avhengig av at det skal være tørt for at det skal fungere. Det fungerer like godt selv om det er fuktig. Riktig nok så vil det korrodere sammen med saltvann, så er du i nærheten av saltvann så bør du beskytte tennstålet så ikke det korroderer for mye. Men det betyr bare at du må skrape litt lengre for at det skal virke. Du kan skrape tusenvis av ganger på dette for det sliter ut. Og det gjør igjen at det har en ekstrem lang brukstid sammenlignet med for eksempel fyrstikksboks eller en lighter. Så på mange måter så er tennstålet den sikreste oppnøringsmiddelet vi har. Selv om det krever en god del praksis og trening før du mestrer det. I prinsippet så er det på en måte litt likt flint og stål, som er den opprinnelige måten med tenner varme på i menneskets historie. Riktig nok så i Norge som det ikke finnes flint, så har de brukt andre ting, for eksempel krystaller, bergkrystaller. Og det er den metoden som faktisk bruker i en annen oppfinnelse, som heter piezotenning. Der bruker de bergkrystall, eller krystaller, for å skape en gnist. Men i alle fall, med flint og stål, så er det, når du får kontakten med stålet mot flinten, så skapes en gnist. Det er da elektrisk spenning mellom materialene, mens her er det derimot friksjon, så det er en helt annen prinsipp som gjelder. Det finnes mange forskjellige typer tennstål, og her har jeg et eksempel som da følger med den morakniven her, som heter eldris. Nå tenker du kanskje at eldris handler om varme, men nei, det er en plass utenfor mora. Alle som kjenner sin vasalopp vet at eldris er en av plassene de gikk forbi under vasaloppet. Måten at du bruker den her på er at du rett og slett skraper, i dette tilfellet, ryggen på kniven mot her, og skaper en gnist av friksjon. Du antenner da deler av det metallet, som da skaper en gnist som kan ha en varme på opp mot 3000 grader, som igjen da gjør at du kan få varme hvis du har et lettantennelig materiale som du bruker det mot. Her er et annet eksempel på dette her, med at du har da en tennstål i et egen hylse, kan du si, på knivslira. Som da fungerer på samme måten. Her bruker det også ryggen for å tenne. Det som skal være klar over, at det er ikke alle kniver som har sånn skarp rygg. Du må ha en skarp rygg her for at det skal fungere. Derimot er det slik at på mange kniver så er det sånn at eggen her fremme, den er ofte gjeng over frem mot spissen, og da kan du faktisk bruke spissen, for da vil det være skarpt der, på grunn av at der er det bryna opp. Så kan du da bruke den biten for å skape det, slik at da har du for eksempel en vanlig enkel morakniv, så er det et alternativ. Det forutsetter at eggen, den skarpe delen av eggen da er såpass stor at du får en stor nok flate og kan skape friksjon. En sånn tennstål, det kan være lurt
å ha med seg alltid. Her har jeg ett alternativ. Jeg har det rundt halsen i en snor. Så jeg tar frem har jeg også en sånn Leatherman på meg. Og på Leatherman så har du på den modellen her så har du en sag. Den saga, den har også en sånn 90 graders vinkel. Så da kan jeg skrape her på den. Når du skal bruke en sånn en, dette her er den fra Light My Fire, det er et svensk selskap. Den følger egentlig med en egen skrape, og den skrapa er kjempegod. Men jeg har da valgt å lage en egen alternativ løsning, i og med at jeg stort sett bestandig går med en Leatherman på meg. Så har jeg da valgt å sette inn i en ring på her i stedet, og en liten sånn hva heter det da? Karabiner, ørliten karabiner på den. Disse her svenske modellene så har de en sånn egen sånn griptak her, som du kan helle tommelen på. Og hvis vi tenker på at vi skal bruke dette her med en kniv da, som er kanskje det mest vanlige, så er det sånn at her, hvis du skraper med hele ryggens lengde, så får du masse slitt noe, men du har veldig liten kontroll på de gnistene i gjengen. Så det som er veldig lurt da, er at du bruker for eksempel spissen på kniven bare. Så kan du dra den her også tilbake. Da vil du ha forholdsvis lite område der du gjør det på. Så kan du bare gjøre sånn, og så vil du nærmest kunne sikte på den plassen der du skal fyre opp. Og kanskje du har en liten haug der med noen tørt materiale som er lengre for å fyre opp, og da kan det være lurt å gjøre. En annen ting som er lurt å gjøre, er at hvis du hele tiden konsekvent skraper på samme plassen, så vil den plassen her, i måte en rund saks her, så vil den bli flatere og flatere, og derfor vil du få større og større anleggsflate på det feltet her etter hvert. Slik at det blir mer gnister etter hvert. Slik at i starten så er det færre gnister, etter hvert som du bruker den mer og mer, så blir det mer og mer gnister. Og hvis du da helt i tillegg er konsekvent på å bruke bare den ytterste delen, så vil du i tillegg kan du trekke det lenger og lenger bak etter hvert som den blir da mer og mer bruket opp, og den vil vare enda lengre. Å bruke en sånn tennstål, det er en ganske sikker metode. Funker i fuktig vær også, som sagt. Men det er vesentlig at du faktisk øver på å bruke den. Og så vet jeg at enkelte har erfart at det er forskjell på kvaliteten på de forskjellige leverandørene av sånne. Enkelte er veldig lett å lage gnister på, andre er vanskelig å lage gnister på. Den her fra Light My Fire, det synes jeg er helt ok. Ganske grei. Den som følger med kastrøm er kjempegod. Så det er litt forskjell på de to der også. Men Light My Fire i hvert fall kan jeg trygt anbefale. Absolutt god. Mens jeg har prøvd fra, jeg tror det heter McKenzie, som er sånn eget merke som XXL har. Det synes jeg var nesten umulig å skape gode gnister på. Så det er forskjell på det. Og det kan selvfølgelig også være produksjonsforskjeller på det. Jeg tenkte jeg skal vise en alternativ på dette, for det finnes andre løsninger også. Og her har jeg en såkalt magnesiumbar, der du rett og slett har magnesium. Dette er fra Coleman. Nei, det er ikke Coleman, Cochleans heter det. Der du har en magnesiumbar som du da skraper av magnesium på først. Så lager du en haug med magnesium, og når du har gjort det, så er det også en sånn skrape her for å lage gnister. Den innfelte tennstålet her er alt for lite og veldig lite upraktisk. Så den funker ikke så veldig bra, men du kan, hvis du ikke har noe annet opptenningsmateriale, så kan du skrape rikelig med magnesium, og så bruke denne her for eksempel for å tenne. Og det var altså dagens turtips om tennstål. Og bonustipset der blir det at bruk god tid på å lære deg å bli trygg på å bruke og få fyr med tennstålet før du reiser ut og baserer deg på å kunne tenne opp med tennstål.
Første gangen jeg skulle bruke T-Star, så fikk jeg ikke til det helt tatt. Det var helt håpløst. Jeg hadde ikke peiling, skjønte ikke hva jeg drev på med. Så lær deg å bruke det, og så vil du skjønne at dette her er faktisk en genial måte å tenne bålen på med, men da må du ha gjort deg noen erfaringene og lært deg å bruke det først. Så det var dagens turtips fra Tor Arne.